Du får han. Ja. Nei. Å, nesten. Ja. Stakkars Martine. Nei, Erika. Du er ikke glad. Satan. Det er bedre at du har det her i retten, så holder du kjeft. Har du? Hun flyr faen, men jeg flyr. Jo, jeg skal ringe han Åh, det var tungt å holde. Ja. Jeg tror du slapper av litt, ok? Jeg har vann i veska, skal jeg slurpe det jo. Nei. Ja, ok. Kan du ta litt i ro nå? Jeg synes det var brille. Ja, men her sitter lamma din. Bror. Jeg setter jo her. Ja. Du holder jo med farsinga i handa. Nei, Pål. Ja, ja. Ja? Ja.